Are we making him then? Stop here. Investering, og det går fort et parkert tid på en uke parkering. Jeg ut av trening, tror det var uten en mening. Jeg glemte at det beslutning, det tar en uke som regel. Og konsekvenser i motsatt at det var noe som helst tvil. Jeg var aldri ditt og gutta om det det du helst vil. Det noe utgang? Nei, det noe utgang? Nei, jo, var det akkurat derfor jeg spurte deg, jo. Ja, men gutta, de flinke til å si fra. Noe alvorlig, sier de at ting dritbra. Hva gjelder bagateller for kjempeproblem? Fem minutter senere at det smeller. Vi må rydde på oss, sånn du kan ikke utsettes. Fart og stikker det, jeg tror om utseende hennes. Hvem har så det de som kan hjertet forbir og tutt ut. Håsker de å leve med, umulig å leve ut. Det noe som de tenker oss. Bare rommet er vi strengt vi nå. Jeg kvinner li og lytter fingrene. Men baller med de tvitter og sin fingre. Du har lopper i blod, og hvor resten festet jorden. Hun hopper rett opp på bordet, hun sitter på smittet. Hun har farge i håret, halve håret og utstrøm på buksen. Holder inn opp på magen, hun så flott naken. Hun ligger sminken igjen på både pute og laken. Høyer hel på skoene for å løftes opp. Hun vil legge ben for å fylle topp. Ekstra vindu på øynene, ekstra neile på henne. Så fornøy med det, ekstra time på badet. Det kan jo ikke skade, leser damer. Følge etter, synes du sex i disse city. Kan jo virke vanvittig, men de har argumenter. De gjøres ikke for deg, de gjøres for andre jenter. Der er det. Det noe som de trekker oss. Bare rommet er tilstrekkelig nå. Er kvinnelig og lite fingrene. Men alle med til Twitter og sin fingre. Det er en lang liste over låter han lager.
Han spiller gitar, han spiller keys, han skal synge for dere senere. Gi en kjempeapplaus til Erik Småland! Helt bakerst på scenen. Han en underlig liten fyr. Snart legende, faktisk. Ja, han legende under baking. Ikke bare holde han takt. Ikke bare være med oss i korslag i koret vårt. Men han kjønnsmester i Facebook-sjekking. Det han. Er det noen av dere som noen gang har sjekket opp på Facebook? Ja, kom igjen, det flere. Det som har sjekket opp på Facebook. Det mange her som har vært på Facebook halv fire natt til søndag, altså. Her han. Ja, konkret i hvert fall. Da er det stor sjanse for å møte Snorre. Sjanse hadde du hvis du legger an til. Jeg må huske på navnet, og en varm applaus, Snorre Henseth! Jeg ser at enkelte her har jo vært på Elbetvisingssang før. Og det vi pleier å gjøre nå er at vi pleier å dra i gang i refrenget. En siste gang gutta spiller, og så må dere være med og synge. Dere kan hjelpe til? Kan dere hjelpe til? Ja! Yes, jeg kan dere hjelpe til? Er det noe sånn du gjør? Alle er med?